Velkommen til Mattips. Denne gangen så skal vi snakke litt om kylling. Deilig. Denne kyllingen er økologisk. Den er fra Hovelsrud. Midt på, eller på enden av Helgøya, vil jeg si. Midt i vær, da, er ikke det det? Ja, midt i vær. Det er frittgående høns. Den går store deler av livet sitt ute. Her har vi vinga, for eksempel. Tar vi rett og slett og går inn der. Så det er nesten levende? Nesten levende, ja. Ikke sant? Det er bare å gå inn midt i leddet, egentlig. Det er det vi skal gjøre. Sånn. Det å bruke kylling og særlig liksom frittgående økologisk, er jo at det produktet vil jo i seg selv si at det er på en måte kvalitetssikkert, da. I forhold til mye... Mye annen kylling, ja. Det er sant. Absolutt. Og det er noe med vekstvilkår for kyllingen nå, da. Ja, for den her har vel... Lever den litt lenger enn vanlige kyllinger? Det gjør den. Den får leve litt lenger. Vanlige kyllinger nå er jo kanskje bare 30 dager, ikke sant? Ja. Mot på 1980-tallet så var det ganske vanlig med rundt 80 dager. Ikke sant. For det er jo noe med at i dagens samfunn så er det at ting skal gå liksom så veldig, veldig fort, da. Men det å bruke et sånn type produkt, hvor vi vet at vekstvilkårene er mye bedre også, så vil jo næringsinnholdet også være bedre, da. Så er det en stor og fin kylling, altså. Det er jo det er mye mat på den. Absolutt, absolutt. Det som jeg pleier å gjøre med kylling, da, det er å legge det i litt sånn som i vingene her, da. Ja. For å få det til å bli saftig, så legger jeg den i saltlake. Ja. Mange stusser på det, fordi man kanskje er litt sånn bekymret for at produktet har et høyt saltinnhold, da. Hva er forskjellen på å legge den i lake kontra ikke? Jeg vil si at da regulerer du litt, i hvert fall, mengden salt du bruker selv. Ikke sant? Jeg bruker 6% salt, det vil si 60 gram per liter væske, da. Ja, ikke sant. Og det er som du sier, at det er mange, og siden kylling i seg selv er et veldig magert produkt, da, veldig rikt på proteiner, så er det at mange tenker at det å da bruke salt av disse produktene er liksom litt sånn skummelt, samtidig som at jeg vil jo tro at det produktet her likevel er mye bedre i stedet for å stikke på et balt gatekjøkken og kjøpe seg kyllingklubber. Det er det jo, og det er da mye lavere salt enn noe. Ikke sant? Jeg vet ikke riktig hva den bruker, eller hvor mye, da. Det varierer jo litt fra produsent til produsent, men den ferdig grillet kyllingen er jo veldig ofte salt, synes jeg, da. Man kjenner jo veldig fort det på skinnet, særlig. Det gjør vi. Så når vi da er ferdig med dette her, så skal vi kjøre... Jeg vakuumpakker det, da. Ja. Og så kjøre det i en sirkulator, en sous-vide-maskin. Okay. Men det man kan gjøre hjemme, da, hvis du ikke har en sånn, det er å egentlig bare koke opp vann, plastre det godt, og så slipper du det oppi. Men du bør egentlig ikke ha noe mer enn 78 grader. Går det over 85, så går væska ut av proteinet og tørker, eller ut av kyllingen, da, og tørker ut kjøttet. Ja. Nå kjører du på 78, sånn som jeg har gjort nå, da. Så beholder du all væske og all proteinet inni. Det ser du veldig enkelt, fordi det samme gjelder laks, er et eksempel. Når du baker den, så når det hvite kommer ut, det er egentlig det rene proteinet. Og det samme skjer med kyllingen. Det bare går ut, og da går all saftigheten ut. Så da blir det tørt. Det vil vi jo ikke. Det vil vi absolutt ikke. Takk, og da har vi fått ut kyllingen. Da har jeg kjørt den i ca. 2,5 timer. Ja. Først på 78 grader. Etterpå så har jeg bare hatt på salt. Det er for å få skinnet sprøtt. Ja, ikke sant. Ser jo veldig fin ut, da. Takk. Det blir spennende å se om den er så... Saftig, som jeg har lovet. Yes. Hvordan er det man egentlig opererer et helt stykke med kylling?
forskjellige måter å gjøre det på, men ja. Brystet sitter på hver side her sånn. Ja. For det er liksom noe med å komme gjennom det. Sirkelsag, eventuelt. Ja, eventuelt det. Men jeg har denne brødkniven, det virker. Ja. Ja. Her, vet du. Fordelen med å koke den og steke den sånn som har blitt gjort nå, er jo egentlig sånn som du sa, at for å få at beholde mye av den fuktigheten og væsken som er i kjøttet. Da. Rett og slett ha saftigheten i kjøttet, i stedet for at det går ut. Da. Mm. For det er ingenting som er verre enn tørre kylling, tror jeg. Nei, jeg synes i hvert fall det ikke er spesielt godt. Da. Hva er det man kan bruke, da, på en måte, bortsett fra å spise den sånn som den er, kan brukes til flere ting? Ja, det kan jo. Det er jo noe med å... Jeg tenker jo kylling og salat passer godt sammen. Mm, mm. Kanskje sånn som den potetsuppa, hvis du lager den litt tjukkere bare. Ja. Så har du en god base, så kan du legge kjøtt oppå. Ikke sant? Veldig litt sånn der blingsette type, at hvis du da har et godt brød til, få med deg litt godt med kylling og en deilig dressing av noe slag, kanskje? Ja, absolutt. Mm. Mange muligheter. Altså, kylling er en av de mest allsidige tingene jeg vet om å jobbe med. Ja, ja, ja. Og igjen det at du har et såpass altså et høyt proteininnhold, så gjør det også at det er en av de tingene som holder deg mett veldig mye lenger. Da. Så det å kunne bruke det her som måte, ikke bare middag, men mer noe man kan ha i en lunsjboks for eksempel, eller ha det som, ja, som et lett mellommåltid. Da. Absolutt. Så vil du jo sikre det å få deg godt med næringsstoffer. Veldig lurt. Så. Det er jo mange som er litt sånn at skinnet på kyllingen er liksom den store synderen. I og med at det er der mye av fettet sitter. Men nå jo, har jo vi gjort det på en ja, veldig, veldig enkel måte. Ikke, den er på en måte ikke duppet i noe ekstra... Ikke noe ekstra fett i det hele tatt. Nei? Det eneste han har trekt i fettet sitt selv. Da. Ja, ikke sant? Og da er det jo en del naturlige del av... Etter det så har den grillet, liksom. Ja. Det er det. Og den ser faktisk veldig mye bedre ut enn de kyllingene du får på butikken. Det blir jo... Så liker jeg at du får den grillingen, da. Ikke sant? Ikke sant? Litt bortskjemt som har den kølgrillen, men det går jo helt fint an å gjøre samme prosessen i ovnen, altså. Ikke sant? Ikke sant? Ja. Og så igjen, her er det jo et veldig stort, måte, stort produkt, da. Det er jo ikke... Hvis man er én person, hvordan skal du da eventuelt gjøre den her til livs? Kan den fryses nå, eller er det... Det kan fryses ja. Og pakkes. Ja. Pakkes godt, så er det ikke noe problem å fryse. Nei, absolutt ikke. Så skal vi ta med et sånn lårstykke også. Yes. Kanskje lettere å jobbe med når det er stekt, eller? Er det? Ja, det er det jo. Absolutt. Jeg synes det er klart. Mm. Litt kraft. Litt kraft. Ja, må ikke være redd for å søle, tror jeg. Nei, det kan det ikke. Men når man er kokk, så må man jo søle. Søle, men så vasker vi 70% av tiden. Ja, ikke sant, er det det. Ja. Matlaging er bare 30%. Så. Ser man det? Det er liksom du hører faktisk at det er liksom masse juice igjen i produktet. Sånn. Se her. Et forslag i hvert fall. Ja. Vel anvendt. Så. Ja. Du må vel gjøre sånn som du pleier å smake litt. Ja. Da skal vi lage en kyllingsuppe. Mm. Det er, som vi snakket om, å bruke råvaren til forskjellige ting. Ikke sant? Så da gjør vi sånn. Det skal vi bare egentlig frese så her. Ja. Og så har vi litt grønnsaker. Mm-hmm. Da har jeg regnbuegulrot. Mm. Og så har vi litt sjalottløk og litt rødløk. Mm. Og så har jeg hvitløk, som er skjært tynt. Ikke sant? Så her skal det brunes, skal det kokes, skal det... Det skal brunes ja. Alt sammen først, ja. Og så skal vi tilsette vann, ja. Og så skal vi koke det. Yes. Det kan kanskje ta litt lengre tid, eller er det... Det tar litt lengre tid. Ja. Ja. Det som kan være lurt er jo
Hvis du for eksempel hadde hatt noen vanlige kyllingvinger ved siden av, så kan du lage opp litt større. Mm, eller fryse ned kraften. Da. Ja, ikke sant. Ja, for det er jo det å på en måte kunne bruke kraften til mer neste gang. Altså det å fryse ned fungerer fint. Ja da, ikke noe problem. Da er det bare å ta opp og egentlig putte det rett til kjelen og varme opp. Ja, så har du kraften ferdig. Ja. Det fine er at det er jo ingen spor av buljong. Ikke det helt klart. Her er det rent og ryddig. Ja. Så enkelt. Enkelt og greit. Ja, da har vi kokt kraft. Og så har jeg plukket av kjøttet på beina. Mm-hmm. Delt opp, så har vi kylling i suppa vår. Det lukter meget godt. Så er det litt sukkererter. Mm-hmm. Og litt gressløk. Ja. Det ser veldig sånn, ja, høstete ut, for å si sånn. I og med at vi er i hvert fall i sesong. Det er litt sånn høstverker, da. Ja. Men den her kunne, det er mer en sånn skyaktig, altså saus, for i og med at det er liksom det. Ja, det er altså ikke tilsatt noe jevning eller ingenting. Det er bare ren kraft. Ja. Også melkefri og alt mulig, så den passer jo til. Passer til flere. Det gjør den. Ja. Se, det ser helt fantastisk ut. Lukter godt også. Mm. Så har vi vært litt heldige og fått norske reddiker. Se på fargen. Helt fantastisk. Det kan vi krydre litt med. Den har litt sånn pepperaktig smak. Så bruker vi ikke noe mer pepper, bruker vi den i stedet. Finhaken litt for å få... Bare for å få den jevnt tynn, og så skal jeg bare kutte den litt til etterpå. Kan den her brukes til, altså er det mer en forrett, hovedrett? I og med at det, nå har vi kylling oppi, vil jeg anta at det er en hovedrett-aktig. Ja. Basert litt på porsjonen du legger opp, ikke sant? Men å bruke den kraften da til noe annet senere, er det, det da for bare fint. Fryse ned? Ja. Bruk opp igjen? Helt klart. Sånn. Se her. Fine farger. Nydelig. Så har vi... Hvilken type bete er det? Typet, det er reddik det også. Det er reddik. Hva er det som gjør den spesiell i og med at den er helt hvit? Den er helt hvit. Det er litt, bare litt forskjellige pigmenter. Ja. Og forskjellige smaker. Mm-hmm. Sånn. Trenger ikke å gjøre noe med det. Det er bare kjempegodt. Helt rått. Mm-hmm. Sånn. Reddik.